ce que monsieur n'est pas là. On le veut juste là. Nous, on a la quête, c'est pour là. Amen. Nous, on est là pour gagner, mais il est rundt forbi, overalt. Hva det som skjer? Det er ungdomsvekkelse, en ny generasjon kommer frem. Hmm. Norge inn i kurs, ny retning. Og så husker jeg det var de fleste. Vi var, det var langhåret, og det var ungdommer med langt hår, og så Jesu-merket. Og har vi mistet noe underveis, kanskje? Det var så fint å være på gata da, fordi at det, vi var synlige. Vi har blitt en gjeng med innefolk som står på lokal og synger seiersanger. Vi er folk på vei til himmelen, det er greit nok. Men verden der ute trenger å høre evangeliet som aldri tror. Og vi har det beste. Vi har det beste budskapet i denne verden. Sannelig har vi det. Er det sant det? Ja, det er sannelig sant. Men det er ikke verst å spille munnspill og gjøre det. Det har vært så kjapt å lære det, ikke sant? Det er bra. Har du hørt syste mitt? Jesus går forbi. Mannen i frontland som den kan stelle fri som presten. Ja, gjør det. Og en ny forvandring du i dag kan få. Det går riktig nord og sønn at Jesus er som før. Rockemusikk, sier jeg. Ja, ja, det ligger noe der. Vi må ringe oss løs. Ringe oss løs. Ja. Jeg bruker jo det skriftstedet her som Jesus sier.
loven och profeterna hade sig till in till Johannes dagen, men för att lovs dagen tränger det sig in I Guds rike med power, med makt. Jo, men jag har fram på, du vet att när det är sålt på Rema eller sålt på köpcentret så är det sånt. Första mulle han får det, ikke sant? Ja. Här handlar det om att vara först I kua, vara kjapp och rask. Thank you.